God aften og vel møtt til den norske finalen i Melodi Grand Prix, som i år sendes direkte her fra Centralteatret i Oslo. 305 melodier har deltatt i konkurransen. De ble samvittighetsfullt bedømt av en tremanns jury, som bestod av Kåre Siem, Torleif Østreng og Sigurd Jansen. Fem melodier blir presentert for dere, og alle fem blir premiert. I hvilken rekkefølge det skal skje, er det 10 femmanns juryer som skal avgjøre i slutten av programmet. Juryene befinner seg i 10 forskjellige norske byer. Hvert medlem har en stemme som gis til den melodi som de synes best om. Tilsammen altså 50 stemmer. Hver melodi som presenteres vil bli nevnt med sin titel, men den vil også få en bokstav fra A til E. Bokstavene brukes under juryavstemningen. Melodiene vil bli spilt 2 ganger, en gang sammen med et lite orkester, og en gang sammen med et stort orkester. Følg derfor godt med i annonseringene, både juryene som skal stemme, og de eventuelle private avstemninger foran apparatene. Kveldens kapellmestere er Kjell Karlsen med sitt 7-mannsorkester. Og Øyvind Berg med sitt kringkastingsorkester. Melodiene presenteres altså 2 ganger, og det er Kjell Karlsens orkester som starter første nummer, og som første solist hører de Laila Granum i melodi A, Shake. Tippe, tippe, tipp, tipp, oldemor og oldefar, sier de danset de en gavott. Men hvis jeg vil prøve på å bli en rokoko danser, må jeg si, blir det shake, shake. Trippe, trippe, tripp, tripp, en og to og tre og fir, sier kjoler, putter, parrykk. Vil jeg danse denne melodi, en gavott fra 1710, blir det shake, shake. Ja, blir det shake, shake. Swing eller cha-cha eller tango og vals eller folk, hvis du lekk, jeg kan shake, jeg kan shake. Tippe, tippe, tipp, tipp, oldemor og oldefar, deres saga er som et dikt. Men hvis jeg skal skrive poesi, noen vers med harpetoneri, blir det shake, shake. Opp i gammel stil, alle danser har jo sin charm. Tiden har sitt dansesvermeri, noen takter viser oss at vi danser shake, shake. Ja, danser shake, shake. Swing eller cha-cha eller tango og vals eller folk, hvis det lekk, jeg kan shake, jeg kan shake, jeg kan shake. Ja, det var melodi A, og det var Laila Granum som sang Shake. Det er ikke merkelig det med disse moderne dansene. Man tror alltid at det er noe nytt som kommer, men det er jo alltid noe gammelt som bare kommer igjen. Eller det ganske enkelt er lånt et helt annet sted. Shake for eksempel, det kommer jo fra siamesisk tempeldans.
Vi kan jo se det ganske tydelig hvis vi begynner med bevegelsene. Sjekk. Eller noe sånt. Ja, og så skal vi hilse på Kirsti Sparbo, som kommer med kringkastingsorkestret og synger melodi B, Dukkemann. Ja, det var Kirsti Sparbos Dukkemann, og melodien hadde bokstav B. Neste solist, eller rettere sagt, neste solister er tvillingene Randi og Toril, og visen heter Jeg vet om en gutt, og har bokstav C. Ja, da vet jeg vel hva jeg...
Ja, da de dam-dam med småfregne på. Det var altså «Jeg vet om en gutt», melodi C, sunget av Randi og Toril Eriksen, tvillinger også like som to kamferdråper. Vel, Vesle Frikk heter melodi D, og det er Per Aspelin som presenterer den. Frelsken var Vesle Frikk med sin fele, han svingte buen i glede, sin spillmanns glede, han ville dele med hele hoven på stedet. Med rep om halsen han tok til ordet, en fane tull før jeg går fra bordet, min streng skal klunke i moll og dur, en felle tull før jeg går fra dur. Du skal få danse, sa Vesle Frikke, den hele natt før du skal få fri. Jeg vil ikke henge i galgestrikken til spott og spe på en svinestid. Han svingte sin svøpe i galgedansen, ja, dansen og skriver og lensmann, og trollet han heksen i måneglansen, og danset trolldans, jo heisan! Nå skal her danses til skoen ryker, og hele galgen til himmel sviker. Den lensmanns knarken han skal i kne, for han blir frelst fra sitt bjørketre. Danses til skoen ryker, og hele galgen til himmelen sviker. Den lensmanns knarken han skal i kne, for han blir frelst fra sitt bjørketre. Så! Per Aspelin, Vesle Frikk, og det var melodi D. Så kommer siste melodi, bokstaven E. Skitur, Toril Støa synger. Unge graner sto i silkehvitt ryss, et ryss som hadde smak av et kjølig kyss. Iskrystallenes glans, forlangte at min ski skulle by til dans. En hvit dansende tur i frisk vinternatur, det er en drøm for den som vil ut av sitt bur. Huddes nedføk opp i lystige sprøyt, jeg gikk den i en drøm da jeg tok en lur. Thank you.
Toril Støa foredro melodi E, skitur, og dermed har vi spilt igjennom visene en gang. De vil nå få høre visene fremført en gang til, denne gang med andre solister, og orkestrene har også byttet numre. Vi starter med melodi A, titlen er Shake, og den synges av Bente Aaseth. Men hvis jeg vil prøve på å bli en roko, danser må jeg si, blir det shake, shake. Ja, blir det shake, shake. Ja, trippe, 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 trippe. En og to og tre og fire, sier kjoler, pudder, parrykk. Vil jeg danse denne melodi en gavott? Fra 1710 blir det shake, shake. Ja, blir det shake, shake. Ja. Danse, kom la oss danse. En wienervals, menuett, en fransesk og ballett. Kom og dans, kom la oss danse. Kan du en twist eller swing eller cha-cha? Eller tango og vals eller polkvis? Nei, jeg kan shake. Jeg kan shake. Tippe, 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 tippe. Oldemor og oldefar, deres saga er som et dikt. Men hvis jeg skal skrive poesi, noen vers med harpetoner i, blir det shake, shake. Ja, bakke, bleik, bleik. Ja. Trippe, trippe, tripp, tripp. En og to og tre og fire, sier kjoler, pudder, parrykk. Vil jeg danse denne melodi en gavott? Fra 1710 blir det shake, shake. Ja, blir det shake, shake. Ja. Ja, det var Bente Aaseth, det glittrende av sølv fra topp til tå, som fremførte Shake, melodi A. Og vi fortsetter med B, Dukkemann, denne gang sunget av Toril Ravnås. Som danset på ordre fra noe de ikke forsto. Han lo så han hikstet, men plutselig stanset han opp, for hans tråd den ble klippet i to. Og si vår særegne dukkemann, han forsto hvis dansen skal gå. Som danser på ordre
fra noe de ikke forsto. Han lo så han hikstet, men plutselig stanset han opp, for hans tråd den ble klippet i to. Og se hvor særegnet dukke man uten liv og måtte forstå. En tråd har en snelle, så hvis man vil telle, da må man nok sprelle som alle mann i tro. Det var Melodi B og Toril Ravnås. Jeg vet om en jente har bokstaven C. Vestlandsduoen er vokalister, og for dem som ikke vet det, så er det Kari og Ivar Medås. Ja, der var den igjen. Da-di-dam, dam, da-di-dam. Det var Vestlandsduoen, Kari og Ivar Medås, med melodi C. Og vi går videre til det, Vesle Frikk og Karin Krog med Kjell Karlsens orkester. Siste gang fra mitt partitur.
du skal få danse, sa vesle frikken. Den hele natt før du skal få fri. Jeg vil ikke henge i galgestrikken. Til spott og spi på en svinesti. Han svingte sin svøpe til galgedansen. Ja, dansen og skriver og lensmann. Og trollet fant heksen i måneglansen. Og danset trolldans, jo heisan. Nå skal her danses til skoen ryker og hele galgen til himmelsryken. Den lensmannsknarken han skal i kne før han blir løst fra sitt bjørketre. Karin Krog fremførte melodi D, Vesle Frikk. Og det nest sisteste numret, det er E, bokstaven E, Skitur, og det er Solfrid Heier som er solist. Som hadde smak av et kjølig kyss. Sporet under iskrystallenes glans. Forlangte at min ski skulle by til dans. En hvit dansende tur i frisk vinternatur. Det er en drøm for den som vil ut av sitt bur. Putter snebøk opp belyste jeg sprøyt. Og hoi, det var en stemme som ropte høyt. En hvit dansende tur i frisk vinternatur. Jeg gikk den i en drøm da jeg tok en lur. Så har vi vært på skitur med Solfrid Heier, og det var melodi E, og altså den siste. Nå håper jeg juryen har fått et godt inntrykk av de deltagende melodier. Mens juryen gjør seg klar til avstemming, skal vi i mellomtiden få et artistnummer. Vi har vært så heldige å få verdensmesteren i trylling av i år, Mr. Cox, ned her i Sentralteatret. Vær så god, Mr. Cox and Magic Lady. Thank you.
Byene er klar til å gi sine stemmer. Det blir jo riktig spennende dette her. Siste år så var det jo faktisk sånn at vi holdt på en måte å forandre musikkhistoriens oppfatning av de tre store B-ene. Bach, Beethoven, Beatles og Bendiksen. På tavlen bak meg her vil de kunne avlese poengene etter hvert som de kommer inn. Den vil bli holdt ajour av min assistent Kirsten. Ellers har vi bak kulissene folk som også legger sammen for sikkerhets skyld. Da vil jeg starte med første by. Hallo, Tromsø, Håkon Karlsen. Ja, hallo, her er Tromsø. Hallo, Tromsø, det var noe hyggelig. Jeg hørte det var så fint vær der i dag, så dere har vel riktig strålende humør også nå på lørdagskvelden, va? Det stemmer, ja. Vi har det riktig fint, og vi gleder oss til å gå på ski i morgen. Ja, men det var koselig. Kan jeg så få lov å hilse på dine kolleger der og få høre poengberegningen? Ja. Fra venstre mot høyre på skjermen, Arne Vannebo, Arthur Arnsen, under ham Eka Ingebrigtsen, Kjell Mo og nederst i høyre hjørne Thor Melvær. Og de har avgitt slik stemme. Melodi A, Shake, har fått én stemme. Ja. Melodi B, Dukkemann, har fått to. To. Og melodi D, Vesle Frikk, har fått to stemmer. Og det var avstemningen i Tromsø. Takk for det, Tromsø. Takk, takk. Og så over til Bodø, Arne Villassen. Her er vi, ja, og vi er klar. Ja, det var hyggelig.
Kan vi stå for å hilse på det pene portrettet vi ser der? Familieportrettet? Ja, fra venstre har vi Jens Christian Berge, amatørmusiker, kjent for sine raske hender når han behandler klaveret. Han har også det i beina, to ganger Norges mester junior på 800 meter, og en annen plass 800 meter senior. Ja. Fru Astrid Nordmann er en musikklærerinne ved den høyre skolen i Bodø. Neste mann, Gunnar Næss junior, musikklærer ved Bodø offentlig læreskole. Pianist, utdannet i Wien. Han fortalte meg nettopp at han gjerne skulle ha vært tilbake i Wien når Grand Prix-finalen skal holdes der. Så hilser vi på Hans Brekka, postmann, gårdbruker og kordirigent. Han spiller piano, vibrafon og trekspill. Helt til høyre, Asbjørn Kroktoft, russ i år, amatørmusiker, men ingen konservativ sådan. Medlem av popgruppen 126 som sologitarist, komponist og arrangør. Jaha, altså en stensikker gruppe. Kan vi så få høre resultatet? Ja, juryen har gjort dette valget. Melodi A, Shake, ett poeng. Ja, ett til Shake, som kommer opp i to. Melodi B, Dukkemann, to poeng. Og Dukkemann fordobler, kommer opp i fire. Og melodi E, Skitur, to poeng. Og to poeng på skitur. Da sier vi takk til Bodø. Hjertelig takk for det. Og så skal vi over til Trøndelag, hvor det bor et meget rasebevisst folk. Jeg vet en venn av meg der som heter Erling, han ble spurt en gang hva han ville vært hvis han ikke var trønder. Så svarte Erling, flau. Ja, vi sier hallo Trondheim, Arnulf Grut, hvordan går det? Jo takk, det går utmerket. Det var hyggelig. Men det var ikke Erling som var der på skjermen, altså det ville jeg gjerne gjøre oppmerksom på først. Ja. Og laget for øvrig, har dere det der? Så har jeg hjelp på det i studio. Jaha, der får vi se laget. Sittende til venstre i første rekke, komponist, organist Per Hjort Albertsen. Og så har vi Randi Sim, som selger grammofonplater og sikkert hører masse av dem også. Gottfred Werner, intendant i symfoniorkestret og fiolinist. Og så har vi til venstre stående, det er tannlege Jakob Ilevik, som har laget en del slagere, visstnok. Og så har vi Torbjørn Fossum, som spiller klarinett i symfoniorkestret i Trondheim. Og så vil du vel gjerne høre hva dette teamet har kommet fram til? Ja, det er vi spent på, ja. Det er melodi A, Shake. Ett poeng. Ett poeng på Shake. Melodi B, Dukkemann, ett poeng. Ja, så får Dukkemann fem. Og melodi C, Jeg vet om en jente, eller var det gutt, det var ett poeng. Ja, da har vi fått poeng på fordeling på samtlige fem melodier. Og så var det her fra Trondheim, melodi E, Skitur, som fikk to poeng. Altså god spredning. Ja, det var riktig hyggelig. Takk for det, Trondheim. Hjertelig takk. Og vi skal over til Ålesund. Hallo Ålesund, Arne Gressdal. Ja, god kveld, herr Olsson. God kveld, god kveld. Hvordan går det med sillefiske? Jo, herr Olsson, går det dårlig, men det går utmerket i vår naboby Kristiansund, og det er vi veldig glad for. Og det har vi vel glede av over hele Norge. Ja, og så får vi lov å hilse på dere som sitter i Ålesund og har avgitt stemmer. Ja. Der har vi i midten ei dame, og det forenklere. Det er Eva Jakobsen, som blant annet er vokalist. Til venstre, pressemann Josh Heide Larsen. Rett bak, Alert Kristensen. Og til høyre for Eva Jakobsen, Finn Kvello, også pressemann. Og bak, Josh Havnevik den yngre. Alle har befatning mer og mindre med musikk på forskjellige måter. Så det er en solid jury, skulle jeg tro. Det var hyggelig. Og så poengberegningen, får vi høre den? Ja, den er såre enkel å gi. Melodi B, Dukkemann, 5 poeng. Jaha, der har det vært en enstemmig jury, og dermed får vi altså 10 dukkemenner. Ja vel, og dermed sier vi også hjertelig takk til Ålesund, og anroper Bergen. Hallo Bergen, Ulf Nome. Hallo Oslo, her er Bergen. Det var hyggelig. Får vi lov å hilse på teamet i Bergen? Med glede. Vi tar juryen for oss fra venstre. Der ser vi først Anne Elisabeth Andersen, som er russ i år. Dessuten spiller hun piano,
og er allerede kommet ganske langt i og med at hun blant annet har opptrådt på de unges konserter med Harmoniens orkester. Ved siden av Anne-Elisabeth sitter Åsmund Oftedal. Foruten at han begynner å få en viss rutine i denne virksomheten, ettersom han også var med i juryen i fjor, kan jeg nevne at han er blitt festspilldirektør siden sist. Neste mann, Bjørn Kolstad, er også en gammel ringrev. Han var også med i fjor. Han er vel best kjent og fryktet som sakkyndig jazzkritiker og popplateanmelder i en herværende middagsavis. Morten Kvelstad kan vel også regnes med blant dem som bobler av fagkunnskap i musikken. Han er musikklærer i ungdomsskolen og har dessuten i lengre tid laget jazzprogrammer for lokalsendingene her i Bergen. Ytterst til høyre sitter Marianne Haaland. Marianne er, som Anne-Elisabeth, russepike i år, og dessuten er hun, som de fleste unge mennesker, glad i popmusikk, og da skulle jo forutsetningene være i orden. Jaha. Det var jurymedlemmene. Og nå til avstemningsresultatene. Ja, takk. Melodi A, Shake, 1 poeng. Så går Shake opp i 4 poeng. Ja. Melodi B, Dukkemann, 3 poeng. Og Dukkemann går opp i 13. Og så har det 1 poeng igjen. Melodi D, Vesle Frikk, får det ene poenget. Og så kommer Vesle Frikk opp i 3. Hjertelig takk til Bergen. Ingen årsak. Her skal vi kanskje stoppe et lite øyeblikk og se på resultatene. Og det ser jo alle tydelig at Dukkemann leder overlegent med 13 poeng. Deretter kommer 2 på annen plass. Det er Shake og Skitur med hver 4 poeng. Tredje plass, Vesle Frikk, 3 poeng. Og jeg vet om en jente eller gutt, det er, har fått 1 poeng. Og vi skal gå videre med en gang og sier hallo Stavanger, Aslaug Øye. Ja, hallo. Hallo, hallo. Hvordan står det til i Stavanger? Åh, strålende. Vi har hverken takras eller innestødde biler. Er det ikke det? Bare krokos og snøklokker. Aha. Får vi lov å hilse på deres kolleger? Ja, jeg venter på at bildet skal komme helt. Ja, vi har først til venstre Kåre Atlaksen, restaurantmusiker og gitarrist. Så kommer Lars Christian Sande, tredje premievinner i Grand Prix fra 1963 og popspesialist. Så har vi Finn Woland, en allsidig musiker, egentlig pianist, men spiller like gjerne hemmenorgel og trekspill, og er ansatt som kapellmester ved Rogaland Teater. Bjørn Vold, ja, kjent som Stavanger Ensembles kapellmester, og som kunstnerisk leder av Symfoniorkestret i Stavanger, og han har også en god del filmkomposisjoner på samvittigheten. Så er vi kommet til vår yngste representant, og til Helge Vold, vokalist med flere grammofonplater bak seg. Og det synes jeg er en fin forsamling. Ja, det synes jeg også. Ja, og nå til vårt resultat. Ja. Melodi A, Shake, 3. Shake, 3 poeng. Melodi B, Dukkemann, 1. Ja. Så hopper vi til melodi D, Vesle Frikk, 1 poeng. Ja. Og dermed fikk Vesle Frikk 4 poeng. Og vi sier hjertelig takk til Stavanger, Aslaug Øye. Ja, takk selv. Og over til Kristiansand S, Julius Haugen. Ja, velkommen og god dag. God dag, god dag. Det var en hyggelig stemme nå, Julius. Står det bra til? Storartet som alltid, naturligvis. Ja, det var hyggelig. Vi har det deilig her nede. Ja. Og nå kommer snart våren. Ja, den kommer vel først til dere, gjør den ikke det? Jo. Ja. Først og sist. Ja. Vel, det var altså da resultaten, nei, først var det juryen fra Venstre. John Lind, han er lektor, pianist og musikklærer. Så følger Bjørn Justnes, som er lærer og musikklærer, og pianist. Og så hopper vi over, nei, så kommer vi til Finn Ralf Andersen, som er pianist og musikklærer. Hopper over meg og kommer til Elin Asbjørnsen, som er husmor. Og ytterst til høyre har vi journalist Olav Varen. Og det de er kommet frem til, det er at melodi A, Shake, har fått 3 stemmer. Ja, der kommer Shake opp på 10 poeng. Og melodi B, Dukkemann, har fått 2. Mm. Og Dukkemann opp i 16 poeng. Og ja, det var de 5 poengene vi kunne få fra dere. Ja. Takk for det, Kristiansand. Og så over til Hamar. Hallo, Hamar, Per Eigil Hansen. Hallo, Oslo. God aften, Jan Folkt. Her er Hamar.
Jaha. Og vi skal titte litt på juryen. Ja, det må vi virkelig gjøre. Vi har jeg trodde først jeg hadde falt ned i noe, men så ser jeg det at dere alle sammen er inne i notetegn. Ja, visst. Ja. Fra venstre har vi pianistinnen Lillemor Ekeland Bakke. Mm-hmm. Hun er like glad i god jazz som i klassisk musikk. Så har vi musikklærer Odd R. Antonsen ved ungdomsskolen i Vang. Det er en allsidig herremann, dirigerer både ungdomskorps og guttekorps her i byen, har sitt eget band, og er i ferd med å starte et over 100 manns symfoniorkester junior. Og så har vi musikklærer Eirik Steindøm ved Hamar lærerskole. Han er meget habil på piano og allsidig musikkinteressert. Så følger journalist Jorunn Jensen med gode musikkinteresser. Og til slutt så har vi et velkjent ansikt her i byen. Han, det er Kjell Haug. Han er nemlig ansatt på Kemner-kontoret i Hamar, og der må jo enhver skatteborger opp om. Han spiller for øvrig kornett og er medlem av Hamar Musikkorps. Ja. Og så var, ja. Kan vi få høre den akkorden dere utgjør? Vil dere være så snill alle seks på en gang og synge en hvilken som helst tone, får vi høre hvordan det lyder? Jaha. En, to, tre. Ja, det var ikke mye. Steine, kom igjen. Og ja, det er pausetegn altså. Ja, vel. Vi manglet dirigenten. Ja, visst. Men vel, vi får få poengberegningen. Her kommer poengene, ja. Takk. Melodi A, Shake, ett poeng. Ja. Dette er spennende. 11 poeng nå for seg. Melodi B, Dukkemann, 3 poeng. Dukkemann opp i 19, så har dere 1 igjen. Melodi D, Veslefrikk, 1 poeng. Ja, og Veslefrikk opp i 5. Og det var alt fra Hamar. Takk for det, Hamar. Ja, og så skal vi si hallo, Fredrikstad. Hallo, herr Kalland. Ja, god kveld. Her sitter juryen i Fredrikstad. Ja, god kveld. Ja, mannen til venstre på bildet har dessverre forfall i dag, så han hopper vi over. Det er for øvrig vår bestyrer på stasjonen, det er Helland. Jaha. Så trykken med allikevel. Så kommer Arne Ørebekk. Så er det Frank Willer. Damen under mikrofonen, det er fru Evi Feielund. Så har vi bakerst Sten Sjøberg. Og nederst til høyre Kjell Holme. Alle disse er med i musikklivet her i Fredrikstad, så jeg tror det også denne juryen gjør gode ting. Ja, fint det. Poengberegningen? Poengene skal de få. Det er melodi A, Shake, har fått 3 poeng her hos oss. Ja. Så er det melodi B, Dukkemann. Der må vi også være med 2 poeng. Og dermed går Dukkemann opp i 21 poeng. Vi sier takk for det. Takk skal dere ha. Takk, Fredrikstad. Og så er vi kommet hit til Oslo. Og her skal vi kalle opp Studio B. Hallo, Studio B. Hallo, Oslo. Kalle Fyrst. Ja, hallo, Sentralteatret. Det er Studio B her. Det var hyggelig. Og vi har sittet og fulgt med på utregningen. Og Oslo-juryen består av øverste rekke til venstre, Tor Skauge, musikklærer og dirigent av Oslo Ungdomskor. Øverste rekke til høyre, journalist Espen Eriksen, kjent fra sine programposter rundt og rundt i radio. Og han var også med i juryen i fjor. Nederst til venstre har vi den kjente humorist Rolf Wesenlund, som vi alle sammen er så glad i. Deretter kommer frøken Elisabeth Lorang, og ytterst til høyre Svein Gundersen, tidligere underholdningssjef i russestyret 1966. Ja. Og denne juryen er kommet frem til følgende resultat. Vi har 2 poeng på melodi E, Skitur. Ja, Skitur for 6. Og vi vil også gjerne være med og hylle vinnemelodien Dukkemann med 3 poeng. Det var resten av deres 5. Det var våre 5, ja. Ja, så sier vi takk til Studio B i Oslo. Takk i like måte. Og dermed skulle også alt være klart. Vinner ble melodi Dukkemann, melodi som hadde bokstav B, Dukkemann, med 24 poeng. Nummer 2 ble melodi A, Shake, med 14 poeng. Nummer 3 E, Skitur, 6 poeng. Nummer 4
D. Vesle Frikk, 5 poeng. Og nummer 5, C. Jeg vet om en jente, gutt, med 1 poeng. Så kommer vi til det fantastisk spennende øyeblikk hvor vi skal åpne konvoluttene og hale ut komponister. Og ja. Det kan jo være en vinner, det kan også være to, ettersom komponisten muligens kan ha skrevet teksten, eller det har vært to om arbeidet. Altså, dette var C, jeg vet om en jente. Der er tekst Arne Bendiksen, musikk Arne Bendiksen. Og så D. Vesle Frikk, som hadde 5 poeng. Det er ikke for å gjøre det vanskelig, jeg gjør dette så langsomt altså, men skal vi se. Melodi Vesle Frikk, eller Kari og Spelmannsguten. Musikk Olav Lystrup, Lierbyen. Tekst Kjellaug Lystrup, Lierbyen. Og så skal vi gratulere dem også med godt resultat. Så kommer resultatet, eller rettere sagt avsløringen av den melodien som heter Skitur. Skitur, musikk Ivar Børsum, tekst Bjørn Hornmoen. Skal vi se. Ja, altså Ivar Børsum og Bjørn Hornmoen hadde skrevet Skitur, og vi gratulerer. Ja, nå blir det spennende. Nå er vi kommet til Shake, som fikk 14 poeng, og skal avsløres. Melodi Grand Prix 1967. Shake, tekst og musikk, Arne Hagen, Gjettumveien 47B, Gjettum. Gratulerer, Arne Hagen. Ja, og så var det melodi B, vinnermelodien, Dukkemann, med 24 poeng. Musikk, Thor Hultin, tekst, Ola B. Johannesen. Så vil jeg gjerne spørre, er komponist og forfatter til stede her i salen, her i Sentralteatret? Så hadde det vært veldig hyggelig å hilse på Thor Hultin og Ola B. Johannesen. Der ristes på hoder. Altså beklager vi at vi ikke kan få hilse på seierherrene. Men vi gratulerer herfra vi er, og vi vil få vinnermelodien en gang til med Kringkastingsorkestret. Og med Kirsti Sparbo som vokalist. Og på gjensyn lørdag 8. april i Eurovisionsfinalen ifra Wien. Det var en søt liten dukkemann, en så fri og freidig og glad. Han lo av de andre små dukker han. Tenk han var skarpsindig som få. Han sa at vi henger jo alle mann i tråd. Han lo av de dumme små dukker som danset på ordre fra noe de ikke forstod. Han lo så han hikstet, men plutselig stanset han opp, for hans tråden ble klippet i to. Og se vår særegne dukkemann, han forstod hvis dansen skal gå. Da må man nok sprelle som alle mann i
vår særegne dukkemann uten liv og måtte forstå.